Hallo alle sammen, og velkommen til en ny vlogmas. Nei, det er det ikke. Jeg vlogget i går. I går så ble det veldig lite vlogging. Det var egentlig fordi jeg bare gjorde ting hele dagen, og jeg følte egentlig at jeg bare gikk for å ta med meg kamera. Da blir det dårlig uansett. Så jeg har noen klipp fra i går, men det ble ikke så bra, så jeg beklager det. Og så jeg merker bare etter alt det med PC-en min skjedde, så... Jeg bare filmer masse og føler at jeg ikke får redigert. Men jeg skal stay strong og fullføre vlogmas, så jeg håper dere setter pris på det. Nå er klokka litt over 11, det er lørdag, og det er i dag vi skal dra på juleferie. Planen var egentlig å dra klokka 11, nå er klokka 10 over 11, og jeg har ikke pakket engang. Så den planen gikk jo i dass. Men ja, for å være helt ærlig, så er det ikke sånn topp stemning i huset i dag. Både jeg og pappa er syk, og så jeg har så vondt i halsen i dag. Det kjennes ut som jeg svelger kniver, og jeg er sykt vondt i øret, og... Altså, jeg føler at jeg har fått en ny forskjørelse før jeg ble frisk fra den gamle alden, så det er skikkelig kjipt. Jeg var syk på julaften i fjor også, så da er jeg sikkert det år også. Men nå har jeg i hvert fall tatt meg en dusj, prøvd å få litt varme i kroppen. Det funket egentlig ikke særlig bra, men jeg skal i hvert fall begynne å pakke nå, så jeg går ned på rommet mitt, og jeg sitter bare og stirrer på klesskapet mitt, for jeg vet ikke hvor jeg starter. Men ja, jeg skal i hvert fall begynne å pakke nå, og så planen i dag er at vi reiser til Røros, og så skal vi ligge der en natt på hotell, og så i morgen så drar vi oppover mot hytta, for det er der vi feirer julaften. Så ja, altså, egentlig så er jeg veldig gira, fordi jeg føler liksom det er noe ordentlig. Vlogmas startet. Jeg vet at veldig mange elsker lille julaftenvloggen. Den har jeg jo laget seriøst 6 år på rad. Så jeg gleder meg til å dra på ferie, men jeg bare kjenner at åh, skulle ønske jeg var frisk. Det var litt kjipt hele... Jeg vet ikke, jeg er bare sliten. Jeg... Ja. Vi får se. Så nå skal jeg bare sette på en podcast, og så skal jeg begynne å pakke. The snow is falling down. I've been longing for this Christmas. Øredroppe, dronninga. Nå skal jeg ta øredroppa, eller pappa skal ta øredroppa, doktor Frode. Ja, broren min er jo doktor, så dette klarer vi. Hæ? Der ja, kom igjen. Hæ, en til. Hæ? Veldig fint og stor øregang. Ganske dropper. Men nå hører jeg ingenting, for jeg har vann i begge ørene. Ja, nettopp. Da kan du ligge der da, godgjør deg i 2 minutter, til 11.51. Nå har jeg tatt slimløsende middel på øredroppa, så nå bør det bli bra her. Ja, det blir bedre. Det blir friske. Hadde jeg telefonen min da? When everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy. But now this year is twice as special, cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Der! Der, Elena! Er du klar for juleferie? Yes! Jeg ser meg russegenser og litt sånn avdanka, men ellers bra. Det er bra. Det er bra. Ok. God jul! God jul! Velkommen til Influenza-bil! En fyr med manflu, en drama queen med hoste. Veldig bra. Det er ganske presist, takk, faktisk. Det er jo det. Jeg overdriver hver gang jeg er syk. Jeg blir en liten baby som trenger all omsorg man kan få. Jeg synes litt synd på meg selv. Pappa synes veldig synd på seg selv. Så, men vi har litt forskjellige syke, for jeg har liksom veldig vondt i halsen, mens pappa er bare sånn tett i hodet. Ja, men jeg blir litt sånn fornøyd når jeg på en måte er litt med, for jeg er litt synd på meg, så jeg er litt fornøyd med det. Jeg er ikke fornøyd. Jeg er misfornøyd. Det er dritt å være syk i jula. Eller ta det med. Ta det man kan få. Vi er i hvert fall på vei nå. Vi skulle egentlig dra klokka 11 i morgen. Nå er klokka 2 bedre sent enn aldri. Jeg har vært og levert litt julegaver til vennene nå. Og nå er vi liksom on the road. Vi skal kjøre til Røros i dag og ligge på hotell der. Og så dra til Trysil i morgen. Fast tradisjon, tro. Stadig vekk sånn der roadtrip alene min. Jonas og mamma kjører egen bil. Ja, de er i Hawaii, Australia. Nå er Røros. Nå, Røros. Så det blir bra å komme dit. Det er jo liksom det vi alltid gjør, tradisjonen. Jeg tror mange gleder seg til bloggene som kommer nå. Fordi mange sier at de får julestemning av å se oss på hytta. Ingen faktisk mamma og her, så må jeg ta den. Men vi er i hvert fall på vei. Da vet dere det. Hallo. Ha det, god tur. Kjør forsiktig, jeg er glad i deg. Ja, mamma og Jonas kjører egen bil, og pappa manflu car. Ok, bye! I can't wait to see those faces. Vi kan ikke sette deg på den da, på musikken. Nei, for da ble det monetized på banen. Nei, ok. Da blir laget synger selv da, det er lov å synger selv, ja. Ja, det er det. Christmas! Dun, dun, dun. Don't stop. Det der er ikke en julesang, ja. Nei, det er ikke. Jingle bell, jingle all the way. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Vi kan ikke den sangen her, men det er like greit. Julestemning for Villel. Den teksten den er teit, hei. Hei! Ja, ja. Nå er den hellige time. Nå kjører vi gjennom melhus.
Sola har akkurat gått ned. Vi skal til Røros på hotell. Og vi gleder oss til det. Der skal vi spise masse mat. Og vi har med oss en katt. Kalt, ja. Nå kommer spørsmålet, er det oppgradert fra i fjor? Nei, her var det mørkt. Her ja, hvor faen er det plass der, ja? Da har vi kommet fram på hotell i Røros. Hele familien er samlet. Akkurat nå driver Gulla og går på do. Vi har ordnet en litt sånn rar kattedo, så vi håper at hun klarer å gå på do igjen. Det er forbudt med hund her, så vi vet ikke om det er forbudt med katt, men mest sannsynlig. Nei, vi er i hvert fall fram. Klokka er 16.52, altså snart 5. Jeg vet ikke helt hva planen resten av dagen er. Vi skal i hvert fall bad, men jeg har glemt badeting. Så vi får se hva som skjer, men jeg har veldig lyst til å bade. Så jeg mente, jeg må ha noe som ligner på badetøy, eller så må jeg se på resten av flongen. Flongen. Gjengen heter det. Men det var i hvert fall bare en update på at vi er fram. Flongen. Har du noe å si, Jonas? Flongen. Ja, men til gjengen. Pappa, har du noe å si? Nei, jeg er ganske greit alt sammen. Litt sliten, men pudding. Samme. Litt sliten. Mamma? Nei, ikke så mye. Så trøtt. Ok, ha det. Ok, så nå ble det sånn at mamma og pappa drar ut og kjøper badedrakt. Jeg og Jonas ligger her. Jonas er litt trøtt. Og jeg vil bare prøve å slappe av for å bli frisk nok fort mulig, så jeg slipper å være syk på julaften. Nei, jeg er sikkert det lærlig, men prøv å være så frisk som mulig. Så jeg skal prøve å sjekke om de finner badedrakt, og så skal jeg kjøpe noen sånne snacks som vi kan ha på rommet, og en vannflaske til meg, sånn at jeg kan ha litt væske. Ellers har jeg bare sugater. Det er dritflaut å gå rundt med. Forresten, det verste jeg gjorde i hele russetida. Det var å bruke penger på genser, for at vi kjøpte de dyreste genserne, og ja, de er veldig fine, men fy flate hvor mye penger det ble. Altså, man bruker dem i 17 dager, og litt før det da, fordi da er det tøft å gå rundt med russegenser, men altså, mitt beste tips til dere som er russ, vi snakket om det, fordi jeg møtte jo russegjengen her om dagen, eller russegjengen, de må være russegruppe med. Alle vårt sitt beste tips er ikke kjøp så jævlig mange hettegenser, for du trenger seriøst 1, maks 2, ok? Det var litt random, men jeg måtte bare si det. Nå skal jeg bare ligge her og redigere et video, og så vente på mamma og pappa. Og så er det badedrakt her da. Her har vi min nye badedrakt. Her har vi min nye badedrakt til en nettesum av 450 kroner. Ikke så veldig fin, men den funker. Den er ganske fin da. Den var dyr. Den var litt dyr. Nå skal vi bade. Hva er det? Jeg får jo 20 centimeter å sø for noe, det blir digg. Da så har vi lagt oss. Jeg og pappa vant kampen om den beste senga, og Jonas og mamma ligger i en sovesofa, og Jonas ligger og klager. Når man er syk, da bør man få de beste godene for å få det greit nok. Dagens visdomsord fra meg. Håper dere tar det med dere videre i livet. Nå skal vi legge oss. Det er koselig med hele familien på et rom, synes jeg. Men? Gulla er her, pappa er her, mamma er her, Jonas er her, og jeg er her. Så er det liksom hele hurven igjen. Dritt. Det blir sikkert godt å komme på ytta i morgen og få litt flere rom, men det går bra en dag. Nå ser jeg litt sånn rar ut. Nå ligger Jonas og klager på at mamma koser meg. Jeg ligger på en 20 centimeter bred seng. Ok, det er litt kaos her. Det er litt kaos. Jonas ligger og banner. Jeg koser meg i hvert fall. Vi har det bra på luksussida. Hvordan går det med dere hundene? Jonas klager da. Har du fått tatt opp vinduet om det? Pappa maser. Jonas klager. This family, you guys. It's a mess. Ok, skal vi si et felles natta, alle sammen? Natta. Nei, når jeg sier 1, 2, 3, så sier dere det, ok? Og så sier vi god natt. 1, 2, 3. God natt. Koselig. Oi, ja. Ha det. Nei, minutter til å legge meg på gulvet i kattesanda.
Ok, nå er drama. Vi fortsetter i morgen. Ha det. Det har blitt morgen. Det er en ny dag. Jeg ser kliss like ut som i går, fordi vi ikke tok med kofferten inn. Nå har jeg fortsatt på meg min avdanka russegenser. Jeg tror jeg hadde litt sånn feber og sånn i natt. Våkna opp i dag, har litt samme vondt i halsen som i går. Men ellers bra. Litt bedre i ørene i dag i hvert fall. Så det er jo bra. Øredroppene i går funket. Det er veldig kjedelig å gjøre om. Vi skal i hvert fall snart dra. Vi skal sjekke ut fra hotellet, og så skal vi gå litt rundt i Røros by. Jeg vet ikke om man kan kalle det en by, men i hvert fall bygge det her. Handle inn mat, kanskje noen siste julegaver til oss i familien, og ja, egentlig bare gjør det vi alltid bruker å gjøre når vi er i Røros, og så etter hvert så setter vi kursen mot hytta som er i Trysil, så det blir bra. Så Jonas og pappa har gått nå, det er mamma hjemme på hotellrommet, vi skal bare dra ut nå. Det der er mora. Vil du fortelle om mensen kaoset i morges, mamma? Jeg kan vel ha vært kanskje. Jeg har mensen i hvert fall, og det er de som vet, de vet. Jeg blød gjennom, og jeg vet ikke, jeg blød så mye, jeg er helt sykt. Nå så skal vi dra ut i hvert fall. Ja. Tar dere selvfølgelig med på dagen, som alltid. Katterumpa! Da var vi faktisk fram... Eva! Da var vi faktisk fram på hytta. Jeg slippte ut Gulla løst i bilen, fordi hun hatet å sitte i bur. Hun har selvfølgelig suttet i bur mens vi kjørte, men nå så får hun ha løst i bilen. Men ja, vi er fram på hytta. Vi har kjørt ca. 2,5 timer. Kanskje tippet? Jeg vet ikke helt. Jeg er trøtt da. Men vi skal i hvert fall pakke ut av bilen også nå, typer jeg. Og jeg vet ikke om jeg gidder å gå inn i hytta helt enda, for det er så kaldt der. For vi må fyre opp og sånn. Jeg tror jeg bare sitter her litt mer. Hei, gullis! Puss! Spiser kløren litt, ja. Viktig. Fin, du vet. Ja, nei. Snakk. Hei fra hytta. Da er klokka 11. Og jeg får veldig svak stemme på kvelden, så det er litt vanskelig å vlogge med det. Men klokka er 23.11. Jeg vet ikke helt hvor mye jeg har fått filmet egentlig etter vi kom på hytta. Det har vært ganske lite, men jeg tror jeg filmet en del i går, så da går det bra. Vi har bare koset, spist vafler, tomatsuppe. Ja. Lena var faktisk med ut og gikk en tur. Den var til akkurat 20 minutter, så det var ikke en så veldig lang tur, men det var en liten tur. Ute i mørket. Å, det er skikkelig fint der. Det er veldig fint her, og det er koselig å være tilbake på hytta. Så nå så skal jeg vel egentlig bare legge oss. Jeg er veldig trøtt. Jonas har nå gått og sovet i 3 timer nå. Pappa er trøtt, mamma er trøtt, ja. Eller familien er egentlig bare veldig trøtt, så vi skal gå og legge oss. Så jeg skal bare puste hendene, gå på do, skifte til mensen trusen min. Ta på et nattbind og legge meg til å søve. Men jeg håper at dere har... Det er bedre. Men jeg håper at dere har likt den bloggen her. I morgen starter jo lille julaften-bloggen, og det gleder jeg meg veldig masse til. Skal vi ut og plukke juletre? Ut og plukke juletre og kose oss. Jeg håper at dere likte dagens video. Gi en tommel opp og søk liten. Husk å kommentere. Og så snakkes vi i min neste video. Mamma spiller spill på telefonen sin. Natta.